God dag, Samuel. Det er deilig å være atter. At man går en tur i Israel. Tid. Hvordan er det dem? Har det godt? Hatt en god posture? For meg er det til alt meg selv at for meg at komme inn i Ostagæren her som det var helt at Jesus var krossfester og eisen her som den toma grøven kunne tega folk iver til det stedet som man heldur at skattlastaver vær og kunne peika folk til foten at vi hedgenen. Jesus var krossfester av Golgata, og ofte hugsa vi at han var krossfester vid toppen av en fjattle, men faktisk var han krossfester vid foten av en fjattle. Og det er en arabisk busstasjon her beint. Det er ikke skjermen nesten til borster. Men jeg kunne si at vid foten her var Jesus krossfester. Og folk slapp nær opp til han, jeg spyta av han, og spotta han, og hitja han i anledet, og sier noe spottende i årvian, som han hekk her. Og så er genga en langer inn i Orsagæren og få egene og tom og grøvene og lesa teksten som stender horen her at han er ikke her langer, han er risen. Ja, og sammen. Han er risen. Det er øyla spesielt. Men det er ikke enda steg som gjør det spesielt. Sjån det er eisende til, og det er stuttlet at vi ikke støyen og alt det. Men det som gjør det spesielt, hvordan for meg, det er akkurat som at som årene genga og man blir eldre og eldre, så må jeg svære for meg hvordan at jeg har en takksam for at jeg ikke blir mer og mer kynisk, men faktisk ver en større og større undran skapt om min hjärsta om det verset som var gjørst av Golgata for jokken. Og jeg stande bare mer og mer undrande da jeg husker om hva Jesus er og hva han har gjørst for jokken mennesker og vi ganger ofte rundt og halde okken ikke være verd sånn jeg og vi halda at vi ikke har oppebåret sånn jeg. Kanskje er det sannlig ikke tog, men jeg var bare til at God helt okkom ha oppebåret og være så mye nek verd at han vil dodge for okkom. Og det er fantastisk. Og til meira jeg husker om krossen, til større bløver Herren for mer, og til meira undrande standige for det som han har gjørst. Men det er mer eimjuk blir vi deisene. Og ikke en eimjuk leisjon som fer å kunne hitja nyretter og krupa, men en eimjuk leisjon som fer å kunne være takksom og tåra at liva akkurat liv for Jesus. Og det er å medelig størst. Helt fantastisk. Som du vet, genga i år og jøknum nærkere av grunnlæren som sankoman bytjer av. Og vi er vært nå i jøknum tro endene, og vi får nå erfara videre i noen øren læren. Og den første er sånn det her læren om frelsene. Hva er frelsan, og hva er frelsan nei, og hva skulle vi ta oss om til? Og det tar dere alle veien etter til byrjanene. Menneskene er skapt. God skapte menneskene ved å tale året, og vi er skapt og i bylade Guds. Vi er skapt og medelig underfullt. Vi har nægge av natur Guds i okken. Guds stempel, da i teksten sier vi er skapt og i bylade Guds. Etter nægge av Guds stempel stender i okken mennesken, som er fram alt annet som er skapt. Vi er det dyra bæraste og det største av skapende verket Herrens. Og til det som gjør okken til noe helt særlig som mennesker er skapt og i bylade Guds, og vi var skapt til at det var samfunnet vi god.
Hugsa tykkum, skaparen som skapte universet så størst som vi ikke kunne fæta, som talar i liv inn i alt som hever liv, og nevn vi skapte ikke så at han kunne reisast og anda og liva og bevega seg. Han vidt skapt eisen til å ha et innelitt, dagligt, personligt samfella vi. Og Adam og Eva gynko i Østagaren vi gode og samtala vi han og en personlig nivå. Fantastiskt. Fantastiske framgjørater som vi mennesker har finnet. Men vi kjenner søvnene av det som hendte og syndafattet kom inn. Og vi kan være betidende av solsetron, og vi kan være betidende av hvordan vekre rosene og blomene og hvordan vekre skaperne verset tar vi feres fra land til land, og vi stander undrande. Men han kjær tog så vekre som det eier av til det færgjøkken fattelig. Og så vekre som vite som mennesker. Vi husker om hvordan vekre mennesker skapt, rent fysisk. Men så undranden av dybden av akkurat sal og anda. Man husker eisen et her færgjøkken syndafattelige, som gjør en veldig vemmelig kapasitet til ønskap. Og samfunnet mellom okken og god var bråte. Og bøylade som god hever lagt ui okken var skækla, det var bakt. Og det ikke vekker som det eier av Men det kan endreisast. Bøylade som god hever skapt okken ui kan endreisast. Bare på en måte. Til ingen annar vever at hever endreist og endreskapt. Og til vi en endreføying som bare kan være i Jesus. Til ikke endreføying eller frelse i nøkron øren. Lyga mykje hva vi røyne å gjøre her i livet. Så det bare en som kan endrefø. Det bare en som kan endreise til brottene bøylade og til Jesus Kristus. Og bare en kan gjøre til møvlet og til god sjølver. Til ångan de opp til åkken eller endreise til bøylade. Til ångan de opp til åkken å være endrefødt. Til bare nega som vi tar motor til han først tog stiget til at gjøre til møle for åkken. Og tog stiget til at si at det vil gjøre til fire mennesker. Og til det som gjør til at Golgata så fantastisk og at Toma grøven så underfull. Og Jesus gjør det på sånne måter hver han jekker og gjør og han også sier omgang om seg selv han først. Han også sier alltid med ånder først. Og tar vi så ikke Jesus hengende krossen noen så videre vi leisen selv her og sier han først og fremst om ånder. Bare ene for sier han tiste. Og da tok en svamp av etik og rundt og trustet han opp i anledde i armen og han ville ikke drekke han. Og han sier til fire at mamma sønn fikk en person som kunne teke seg av henne. Og han sier til fire at de som krossfeste han og nelte han jøkken hender, føtter, hørte og feir, fire gjør tegnen til det vidisk hva det gjør. Og han ville ha det høyre hettar. Ja, det var hjersta for tikkun. Kjalt mean til nekla med jøkken hender, føtter, elsker tikkun. Og han hukte på rånsmannen som hekk ermena krossen og sier vi han i det. Skal du være mer i paradis. Alla tøyene har Jesus fokus og på andre mennesker om hva han kunne gjøre mot øren av fyrirgjeva. Men det akkurat her som myndeleggen Og det ut til veika kraften Og det til loa at alt blir høgt. Og det ut som lyd til å tøya hver alt blir tøydningar mykje. Og det i ræveleikene av krossen at han til vekrasa kunstnerverset som koden der han utgjørst var skapt og myndan. Ræveleikene av krossen var det vekrasa som koden der han det gjørst og i sånne skapende vers. Sentralen av øtten skapende versen Golgata. Da Jesus stod her av krossen tog at samtidig som Golgata en offerstaver
hver god offra I sin son, så blei Golgata eisne ein domstolur, hver god uthelte sin dom iver sin son, som var en domer iver så nekv anna, som jeg hugsa meg at hulagt a synder I det. Krossen ble steg her Kristus domer stå. Krossen steg her kjeldan til okra sikningar flyter ut fra. Og krossen steg her vit, som godsbøten, det som har givet sitt liv til Jesus Kristus, kunne komme atter og atter til å finne fri og finne nøye og endre resten av nødgen. Krossen så negv. Frelsan så stor, frelsan så djup, og så dyrabør. Og måtte vi som kjenner Herren, som årene genga, blir mer og mer hodtidgen og bergtidgen av hesen. Som selv jeg husker så viken, for en tekst skal bidja mine tale og i det til at det så nekver. Så ble vi kommet til Kolossebrev. Og jeg husker at jeg får ikke til predikeren til at jeg får det nok av, og så videre. Kolossebrev så brev som vi kanskje ikke kommer så ofte til, og Paulus skriver etter brevet med han hadde fangsel I Rom, og I år 21, nemlig 4 heter at predikerkrossen, og han lei 4 til, men han løyingen I fangselen og givet okkur fangselsbrøvene, hver Paulus forklarer okkur tøtningen av evangelien, og at liva evangeliet til fullnær. Og det dere til slå på Kolossebrevet, kapitel 2. Kolossebrevet, kapitel 2. Og med jeg vil slå opp på det, så skal jeg ha en slutt av bøn. Herre, takk for ditt år. Takk for ditt fullkomna versk. Og takk for at vi kunne samles om dette her det, og jeg ber om at du vil hjelpe meg at sitte år og dybden her, er at du som ikke fett. Jeg ber Heilig Ande om at du skal åpenbære okkom sannleikene av hesen teksten som Paulus utgiver okkom, som du lette han til å skrive okkom I det til oppbygging og trøst og edjan av livet okkom og liv for det. Og om okkom her det som ikke kjenner til Herre Jesus, som ennå ikke utgiver sitt liv til å be Herre Jesus om at du vil nema vi henne og hans Herre hjärsta og vise til meg nå at du heldet deg være verd at dødja fyr og dra deg til tøyen, Herre Jesus. Og om dere her det som kjenner til, men som føler seg lengt bort fra det her, grunn av eims som kommet inn I livet, Herre, vis henne av, vis hånden av. At du først omgår det så lengt fra Kristus, at det ikke mer et sti atter til ham. Vi ber meg til å dreie kun til tøyen, ved det. Og I Jesus navn. Amen. Kolossebrevet, kapitel 2, og vi skal lese fra vers 13. Eisende tikkun som var deg og I synden tikkara, og omskårne stande tikkara holden, gjør de han livande vid hånden. Han fyrirgav okken ødel misbrott okkara, og utstrika I skuldabrev mot okken, som vi boven sønne gjekk okken I motor. Han tog det bort via nekla til av krossen. Han våpna I tikknene og valdene, og gjør det til skammar fri egen aldra. Ta og I han og krossen om, vurste seg som siers herra I vår teimen. Og så sier Paulus, Læt det tog ångan døma dikken, og I vers 16. Læt det tog ångan døma dikken, og så sier han I vers 18, Læt det tog ångan rena sierslønna fra tikkun. Grunnt av det verset som Kristus vil gjørst av Golgata for jokken, livet såleis at ångan døme dikken, ikke livet fordømende liv, og læt ångan rena sierslønna fra tikkun. Det akkurat som østlig av at skilja dybtene av krossen, gjør meg næka at livet fire. Så, det som jeg også har gjort I det at vi da leser sannleggene, det trutja sannleggene som ikke teka I det om domen som var av Golgata krossen.
I vers 13, 14 og 15, men jeg har jo at bakka, og begynner vi vers 15, og så 14, og så 13, bare for at jeg sutja en sammanheng som gjør god mening. Den første domeren, som var av Golgata krosset den dagen, da Jesus røpte til fullgjørst. Det ikke bare domeren som Kristus tog av seg for akkurat synd, men det var en domer over Satan. Golgata en domer over Satan og tikknenar og veldene som standa god i motor og som arbeider vi til for eia at øyelegge alt det som Messias kommet å gjøre. Og Paulus som en personer som ser tøtningen av at for å kommunikere må skilja bakgrunn så at de folkene som kommunikerer vi skilja det som sier. Og Paulus sier i vers 15 så han våpna inn i tikknene og valdene og gjør det til skammar for egen aldra ta i han av krossen og vuste seg som siers herra iver teimen. Paulus brukar her militärmål kan man godt säga. Så Paulus visste väl att han romerske herren var herren som ingen kunde standa emot oss. Og ta i romerske herren for innångstannar og vann sier av fudgendan, så var det ett som herren gjør det. Det var det at han lette fengarna, kruksfengarna, fram av et allmänt sted. Hadde alle våpnene kjørt dem vi, skrattet de fra dem, blægget de borster, og så leis at fudgenden stod her våpnene leser. Ikke bare våpnene leser, men eisende nætjen. De var leden ur øtlen klæven til å standa til spott og ha for øtlen som var samlet og at torget er suttja, at romverske herren har sikret her beint. Og det en skam for fudgendan som er ført iver til at han hatt åpenløst ved det gjør til skammer. Jeg må dra akkurat det som krosseren vær. Krosseren vær er sted av nætjenleika. Krosseren vær er sted av skam. Krosseren vær er sted hver Jesus tiktest er være fullkomlige av våpnaur. Men det som vender nyer, vender opp. Krossen ble steg hver Kristus er våpnet forkyntan, som helt at han er våpnet sin forkyntan. Året er våpnet kan eisen omsettes urleta, er strippa. Til det som heter året eisen kan omsettes. Jesus var krossfester nætjen. Vi ser ikke ofte mindre av krossen, hva Jesus hunger av krossen, og så her er så klæje fire underløv. Faktisk var Jesus fullkomne nætjen da han var krossfester. Så står det skam som du kunne bære. Bære Jesus allmänt. Krossfester nætjen. Men tanndegen av Golgata var han som person som verda blev nætjen og er oppnåmer. Satan. Jesus og i sånne myndelaget er oppnå i Satan tanndegen. Og let han ur øtlen som han er lett ikke ui i sånne dørt og vuste av hvor sier Herren er. Og da sender du teksten at han gjør det til skammar. Og Jesus bærer akkurat skam på krossen. Han bærer akkurat skam. Bærer han til krossen ut av Golgata. Og vi har gjort det til skam og til skammar for øtlen time som var her. Men tanndegen, verdige personer som har gjort det til skammar, hentan degen ut av Golgata. Var Satan. Og tiggnenar. Og veltene som fyldes vid honom, som helter seg her og gjørst, skapar heimses for skammen, var gjort til skammar for egen aldra. Og Paulus sier, og han visste seg som siers herre. Jeg vet ikke hva jeg fyrir seg i helvete henne dagen, da Jesus ber krossen ut av Golgata. Sundur såravur. Og skal ikke ganga bæra sin egna kross. Simon må komme og lytta vinen og færa der bare gengande ut av krossen og
Jeg så ikke bare fyrer meg at det vil være et sted av fest og i helvete. Her så løtene. Hver Satan sier, yes! Og ta Jesus råper til er fullgjørst. Viser Jesus som sier herre, i vår time som heldig at her høyde å sikre av Kristus. Så er det som Paulus røyner gjør via hun. Han røyner sier at allt det som Satan helt, han er sikre henne dagen, og avstrippa og gjør skammar, og alle tingene var vent og høtte, og han blev han som var dømt av Golgata henne dagen, da Jesus røpte at det er fullgjørst. Kjære tid, Satan er dømter. Satan er sikraver. Satan er avvåpnaver. Og han bøyer sin dom. Og tandaveren kommer ta i han skal suttja sin skapare og sin futsenda i egene, og han skal være dømt i alle æver og i eldskjekven. Satan hatar og høyratar. Han vil ikke ha åkne tås om hatar. Han vil ikke ha åkne vite at han er sikker. Han gonger som en brødende leiva og forskretter åkne, men han har jo tapt. Bare det er en vunnen tid. Det kan være at onker distor tider så om at vi taper, men han har jo tapt. Han har tapt. Ikke krupa undan honom. Ikke geng og krupa undan en som vet at han er sikker og som røyner og letter snek som han kan, og hans dæver kommer. Det er noen liv av liv som tårer er stande opp til krutje vunnet og Jesus. Og vi er tidsen ur hesten heime inn i rydde Guds, at livet her som er folk Kristus er. Svig og alle satans er vel utdrukna i, og de er vel spekulera i djøknen som har skydd sånne pøyler etter dere, men ein og for her med oss. Ein og for som teker av her klei Kristus er, renner ikke undan henne pøyle. Ramvarjer var vel brynjar framafyr, men at han var ikke brynjar til at ønsker ramvarjer her med oss renner undan. Og hvis du renner undan, så er du fortjent å få en pøyl i ryggen. Du først i motor, og du først i bardeia. Du er krutje vunnet. Halleluja. Til det første dommeren av krossen. Den neste dommeren til vers 14. Og det er dommeren i synd. Første dommeren er at Satan er dømter. Neste dommeren er at synd er dømt. Vers 14 sier, og utstrika i skuldabrøv mot okken, som vi boven sønne Jack okken motor. Han tog det bort via neklat her av krossen. Etter det her brukar Paulus en kulturella mynd fra til ramverska gerande stedet. Ein og for ramverge, altså ramverska statsborgare, kunne ikke være akardur eller dømtur utan at han var prekvaver, sekur. Han har ratten affæra til hakre vald vi sin dome, og hvis han ble funnet sekur, og han var prekvaver sekur, så var hans mister skrivare nere på papyr. Håndskriva. Hans mærens bor så kort i en fengaselle, og om man iver fengasellene, horen inn til fengasellene, var hetta papyren nelt og adorastaven. Hette det som mæren sider av fangsel 4. Så folk som gikk forboi, og fangsel tar var ikke som det er i det. Ta var så kort inn i steg, hver det allmenne kunne komme at spotta det og gjøre hva det ville vite. Og de kunne lese hva det som mæren sider i fengehuset 4. Ta og som mæren har sider sin dom. Så kommer fengavøren, han åpner ditt nær, han kommer ut, og han skriver om en A, heter her skuldabrevet, domeren er golden. Han er jo sider sin tog. Her som er en ferd til brev vi har en visser. Så la jeg si at om nækker skulle ha spurning om det som han har gjort, så kunne jeg vise at jeg har betalt for det, og jeg har sidet min dom.
Det mynder som Paulus brukar i teksten om herbeint. Ta Jesus, eller han sier om Jesus, og han utstryker i skuldabrevet mot okken. Så det listen av synden og lignen og åretvise og ålevnei som i okra løyve stender imot okken. Det prekva at jeg sikker. Det prekva at du sik. Og du dømt. Og dømt. Men måneden tja mer og tja hessen romerska som hei gjørst det, at det var en som kom imot sted og som tog skuldabrevet ikke bare fra mer, men opp av krossen. Jesus tog mina synd, og han tog tøyna synd, og han tog alla heimsens synd, alt det som gjørst i hessen heime, som oreint og skiti og tvite, tog han av seg sjálvan opp av Golgata kross, og betalte for okkar synder her. Og folk kunne spørre, hvor hungrer han her? Til det for tøyna synd, og til for mina synd. Kærlekeren, som vi da minst i morgen, en god mynd av skuldabraven. Kærlekeren, som Jesus måtte drekka for okken, da han drekket av krossen. Jesus kom i utrolig engels og sorg, og han sier feir, det er nærmere andre måte vi kunne gjøre etter på, og feiren sier nei. Hvor var kærleken så rævlig for Jesus? Det var til at han vamleist om kærleken som han måtte drekka, som var fotler i misbruk, fotler av liggen, fotler av oratvis, fotler av kjølsøkne, fotler av okkar synd. Måtte han kvølva i seg sjálvan. Han som kjente ikke synd, gjør det god til synd for jokken. For jeg vet, og i Kristus skulle være rattvise Guds. Og det kostar Jesus at utøysa alla sina vreie i sin son. Det kostar Jesus. Men legg det mest til, han utstrykar skuldabrevet som vær og imot okkon, som vi båg oss under Jack og imot okkon. Jeg skulle ikke en gang ha det her vi. Han tog det opp av Golgata krossen, og ta i blå hans har fleit av krossen, våre atler syndemoiner, nu tøy, ta tøy og framtøy. Utstrykar bosters, så lengt som Esther for vesters. Synden tikknar for okkon, og domeren i synd fullkommen. Og Jesus kan si, jeg har gold i alt. Alt utstryka, alt borster, jeg har melta av krossen. Tøyna synd. Og mina synd. Og tog det Rombrevet 8:1 et vers som matter atre til. Det tog nu ungen fordøming for deg som Kristi Jesus Domeren i synd var eisende vidgjørter av Golgata krossen. Synden dømt. Hva dit? Måtte det være en etjan for jokken. At liva rett. Og at liva vel. Den tredje domeren i vers 13. Eisen tikkun som var deg og syndetikkara og oomskårna standetikkara holden gjør han livande vid honom. Han fyregav okkon ødel misbrot okkara. Tredje domeren iver synda natturna og i terre mer. Sjalt om synden dømt og hun betalt for dem, så synda natturan stadig i terre mer, men eisen hon dømt av Golgata krossen. Og vi fyregiven til synden ta tøy, nutøy og framtøy som vi gjør. Og i tøy versene som Jesus gjør av krossen. Det er sånn at hesten rammer borgaren som kom heim vi hesten skulderbreven som det var skrivet ut iver at det betalt for. Hei stadig trobeleikene vi avleggene av tøy som han gjørst. Og folk kunne stadig spørre spurningar om hendan personen, hvordan han så vær, og hvordan han skulle komme inn og etter det daglige
gerenslivet i sin heimbygd. Og ofta liva vi såleis som tryggvant. Ja, vi synda, og vi talte at nå alt i steg, og det fruktligt, og så videre. Og vi får ikke eie noe for hæsen, at min personliga synd, og synda naturen i mer, selv om jeg en synde, langt og dømt av Golgata-krosset. Og jeg finner styrkene til at livet sikrande. Så er det vinner av synd, og vender vi fra synd til synd. Så som mitt liv blir mer og mer lukt Jesus her livet, og ikke blir vi affære atter til det gamle. Syndanaturen ikke deg, men deg Jesus her hever fri okken fra handatøkenen av synd og i okkara livet. Og vi da finner styrken i hele andan at liva mer og mer som Jesus Kristus. Det har vi finnet fra honom. En søva som Chuck Swindoll forteller i boken Nøye Veging, lyser det vel. Han forteller om en kone, heter en fiktiv søva. Han forteller om en kone som var gift, mæren som han døyr, og var i djupere sorg. Så er hun en tur til Europa, og bor i Amerika. Og i Europa møter hun en nødjemann. Og de ble pura forelsket. Og de kommer hjem til Amerika sammen, og de giftast, og så kommer de hjem til her som hun bor, og han teker han opp i armene, til nå skal han bære broren inn, og han kommer inn i gangene, og han misser han av gulv, til at i gangene er fyrrande marriage som heter John. Balsamerar, inn i en glasbore, inn i gangene, det er fiktivt, ok? Og hver morgen hun kom opp, hver morgen John, først følte for sang, hver natt John, og John som var deier, var en stadig en parster av henne av livet, og rådde nektig over henne av livet. Og så nødde mæveren kommer inn og sier, hva er det for en? Det er John. John, er han ikke deier? Jo. Og han sier, sikk for at blegger han ut, grev han grøv åtenfor, og blegger han i rui her beint. Til nå er jeg til nødde mæver. Og til akkurat det samme ved Kristus. Til nødde mæver. Alt hitt tvattle. Og alt hitt som akkurat livet, som vi så gjerne vil leve her og likevel. Og vi livet som om at det stadig en livende parser av oss. Kristus sier, jeg til nødde mæver. Jeg til nødde brukkommer. Køyr alt hitt vekk, ikke lete henne tingene stadig ro og over der. Jeg vil give der myndelaikene at livet er et nytt liv. Og det her som så områdende vi er skilja sannleggene av rattvistgjering og heilagjering og dårdagjering. Nå får jeg meg kanskje pappa min. Det er hans favorittevne. Men rattvistgjeringen domeren i synd av Golgata, ena for alltid som tatøy for en som frelsters. Men heilagjeringen, det at vi frelst fra valde syndaren av akkurat livet. Så en person som hever hele andan, prøves synd ikke hava valg av det. Du prøves ikke å fedle atter det samme synden atter år etter år, hvis du lever i hele andans kraft. Det er mulig å bli mer lykker i Jesus. Det er mulig ikke å lede synd roa over mer, og ta og i synd til å vente vi beina veien, og komme til Herren, og takk henne for at han 24 av mine synd, og be han med hjelpe meg at livet sikrande for seg. Til hele gjeringen, men til en parster av frelsene, da vi være rattvistgjørt, byrjar en prosess. Vi ikke frelst liv ta, så vi frelst fra domesynderne. Så byrjar en tilgångt, heila gjering, at bli og gjørt mer og mer heila som Jesus som ganger fyrir seg alt livet, lyga til dårdagjeringsene, tandaveren ta vi var tidsene hem til himmels, og akkurat likan vi dårdagjørst. Ta frelsan fullkommen. Og ta nærveren av sin bostur i himmelen. Men verleisende av synd og i heilagjeringen en parster av oss, og vi har bruk for å bli frelst mer og mer fra øtlen til områdene min livet som synd stadig har handlet høyre av.
Og hvis vi börjar blanda disse tingene sammen, så blir alt en vavgreder, og vi halda vi missar frelsen, og tar det tås om rattforskjering, og vi stedet tås om dårliggjering, vi mot heilagjering, og alt de tingene er viktig for å kunne skilja, tar vi tås om hva frelsen er. Satan hever tapt. Han bojar sin dom. Og vi er uiladen Kristus. Og ta og han legger av til. Ta og han minner du av hvordan veikur du erst, eller hvordan løyder du erst. Minst ta sier vi ham, setter frøyer i blåe Jesus her av Golgata krosset. Vøyk atter med Satan. Og vi har bruk for å trakke noe av det her. Og liva sikrande løy for Jesus. Han er jo tapt. Satan er jo tapt. Synden er dømt. Og synden naturen i mer er dømt. Og jeg har finnet hele andan av livet mitt liv. Tog er det Paulus sier reisen, jeg skal enda visen her. Jeg vet, frelst til næka. Nummer 1 er vi frelst til å være et likam. Og i konteksten her tar seg om høtte som likam finner sin samleik i. Vi er frelst til å være et likam tid. Jeg tar seg det om individuelle frelse. At jeg personlig gjør mot liv til Jesus. Men til eisende en større frelse enn det som involverer oss ødel. Jeg vil ødel trakke inn i et nytt liv sammen. Som i okra samfunnet som vi lever i, jeg vil avgjøre at livet alternativt i sin samfunnet. Det er et ryddes Guds livsstyler. Kan vi ikke eie være som er heimeren? Selv om vi er i heimen, så skal det være noe i okken som stralar ut, som gjør okken annerledes. Ikke annerledes på en dumman, flåslig måte, men på en måte som sier, wow, hva her er dit? Som skaper en tosta til heimen etter det som vi utstraler i okra livet. Til likhamme. Til det som vi eier sammen som Guds folk, at livet et annerledes liv her har fått. Vi er frelst til det. Og så er det 2 andre ting som Paulus eisen minner oss nå, og det er vi er frelst eisen til å leve i imenskleika. Lædet du i ångan døma dikken. Og vi ganger rundt som tykkende folk mengan og døma hver annan til at du er ikke akkurat som eller hun er ikke akkurat som han, eller hin er ikke akkurat lykka som hin. Ja, men det er det som Kristus vil av det ikke skulle være lykka. Og hver gang du tar rundt og dømer akkurat som ikke er akkurat lykka som du, er det ikke akkurat her meninger som du hever, der Paulus sier, læt ångan døma til. Hvis du har et samfunn av Jesus Kristus. Og så sier han eisende, at han kan rena sigerslønnene fra der. Ein og hver okkar hever potensialet og kraften i okken at livet er sikrande liv. Og da jeg sier sikrande, så også vi beina om suksess. Det er vesterlandske hoppor som kommer inn i bibelske sannleikar. Man kan leva sikrande og hava største målgång til livet. Du kan leva sikrande og føle at du har alle heimsyns trobelegar bedre på. Men du kan eis leva sikrande og føle at alt gonger ordentlig godt. Men sigerslønnen er hettar. At er så åpen og ærlig og fyrihesson at det er flere økje i min liv hva jeg har bruk for at Herren kommer inn og frelser meg her. Året så av greskon er året Frelsan. Jeg minnes alltid det at så sier jeg bare så det er finne måte jeg minnes det på. Men det året er ikke bare å være frelster og få noe blett til himmels. Det året betyr at du først under en prosess hver du nå vil gjøre det heiler og fullkommen som et menneske. Hvordan vil du gjøre det heiler? Det er først og fremst at det er bråten. Og at få en og for at det er sånn jeg omrøy min liv hva Herren har bruk for å komme inn. Og en og hver medver og en og hver kvinne som har fyllt ved Herren om alt sitt liv. Og har livet i en djupen innelig samfunn ved Herren. Tårer er reiser seg opp og sier til en nekv i min liv som jeg vet Herren måste benämna vi. Och så får jag säga vid det. Herren är avhåver jag gör till heilan. Och då jag stannar vi
skallast det i Jerusalem. Jeg kan ikke mer en tur iver mot tomme grøvene. Og man jo i atmosfæren i årsagærnen, så det hettar som i utskriften i Rødlen. Herren har en atlan vi tøyne løyve, eller gå atlan vi gjør til heilan. Lyga mykje hvordan bråten du erst. Lyga mykje kvær du erst i løyvenen. Lyga mykje kvær du strøyest vi. Så innskjer han gjør til heilan. Og klara som sina bror møta brudgommen en dag. Du født av nødjon? Du født av nødjon? Bøylade som bråte börjar være mynda atter i Guds mynd. Det bare Jógvan Kristus, unga namn. Kanskje har du gynnsi her i åravvis, du gynnsi til møterø, atna møterø, og vi drukna i møterøven førjen. Så jeg møter at jeg sender. Vi gengar fra ene møte til anna, og vi synsja, og vi gjør ødels tingene, og det føles som om at det en partur av nøkkel, men du født av nødjon? Du født av nødjon? Her du finner Guds heilige anda ut av et liv som skaper et her en troen etter at livet sammen med Kristus og livet honom verdige. Eller kan det være at du er ikke i negve år og du heldre at du er personer, men du ikke erst. Jeg glemmer omgang til John Wesley, han veldige angelska predikemannen, som ble frelser av en av sine egne møterøven. Han får til Amerika, og han har haft nekva møterøyer, og han prædik evangeliet, men jeg kvalitet viser herren at to erst ikke føtter av nødjon, og hatt kvalitet i Amerika, bøtjer sånne knø for herren, og sånne egne møterøy. Gjever oss et liv til Jesus, og han fer, og han begynner en nødja tjeneste for herren, som har en kolossale averskan, og alt det andre skal rykke. Kan det være at onkar her der, som enn ikke føtter av nødjon, som enn ikke seg Golgata verre. Jesus sier vi til det, bøk dine knø for mer, takka mer for Golgata. Takka for sigeren av Satan, og av synd, og av synda naturen, og av ødlom. Og kom til meg inn. Kom til Jesus i det. Takk under for at han døde for te av krossen. Takk under for at han gav sitt liv for te av krossen. Ikke at henne, ikke sammen, men for te av krossen. Det det som galtant. Det det som den bådskaperen som vi må få ut og med lakra folk. At Herren skaper i okkom et nytt liv. En tro at det gode. En appetitt fri i årene. En langsletter av brøytast. En sorg iver teg fortappte. Et hjärsta fyrt ham med hjärtabrottene. Og en langsund etter at suttja Guds rydtje og i okkara landet gerast verlet. Bottene teg hugga seg ordentlig, ja? Og jeg derfor hugga meg nå og jeg sier amen, og Herren sikner sitt år, og Herren sikner jokken alt som vi færer heim. Kan du få sangarna opp? Jeg ønsker at bia fyrt her, og om du er styr i det, og du ikke kjenner Jesus som din frelsere, ikke færre ut henne for en to, og tid til avgjørende sammen med Herren. Vi til pura ensamme her som du sitter, etter å være sammen med jokken nøren. Ikke smeast da du har givet liv til Jesus som har fortelle øren om at du er et badengods. Liv det. Kom til Jesus. Givet ditt liv til ham. Ved det. Herre, takk for ditt år. Takk for Paulus som innblåstrer her i andan og skriver etter til dere. Og takk for Golgata Herre Jesus Kristus. Takk for vi foten og skattlasteg vannst to en sigur som nekst større enn han som vi kunne fæta. Og takk herre for at Toma Grøven minner og nå at her som sigeren kan vinnast kvande i okra liv. Prys jo takk til Jesus for hver du erst og hva du har gjørst i okra liv. I Jesu navn. Amen.